morsomt å score fem mål. Ikke jeg, men at laget score fem mål I dag, det var morsomt. Det begynner jo helt forrykende. Og Gilla, du klarer ikke å sette meg ut av spill bak der. Og tre mål på tolv minutter, det jo en helt vilt. Da vi, håper jeg og tror at vi også skal sette den fjerde, men det gjør vi jo ikke. Hva skjer etter da? I stedet så inviterer vi jo Gjøvik inn I kampen igjen på en litt klønte måte. 3-2, og det klart, da får vi dem får blod på tann, og vi blir litt defensiv I tankegangen vår, men heldigvis så klarer vi å få rodde ut til pause, og I andre omgang synes jeg vi eier fra start til mål. Da viser vi karakter og styrke, så det veldig bra. Strømmen IF tar ledelsen. Oh!
Til 5-2 spiller nummer 21 Tom Øyvind Riks. Til 10. plass på tabellen og tar et langt, langt steg mot andre divisjonsspill.